posemonster-sisten. Da skal vi ha et posemonster som får en pose av meg. Alle de andre får en ting, enten en pinne eller en ball eller noe annet, som vi skal ha i hånda. Når posemonstret tar på deg, så må du legge tingen din oppi posen. Så kan du komme til meg, så får du en ny ting. Så skal posemonstret prøve å skaffe flest mulig ting på ett minutt nå.